Berksø møtte Stryn til det som ble en kald fredagskveld og et 1-2-tap til slutt. Hvordan oppsummerer Lars Petter Rønnestad det? Nei, jeg synes vi startet bra, produserer en god del gode sjanser i starten der. Og så gir vi vekk initiativet egentlig rimelig tidlig til Stryn. Og jeg vil litt mer enn oss i dag, og vi evner ikke helt i dag, og da blir det sånn. Det blir et tap. Det blir straffe til Stryn som de skårer på, og så utligner Berksø på et flott frispark, men Engen, han er i form? Engen ser veldig bra ut, så vi er veldig happy med at han er her. Til slutt blir det 1-2 da, på et nytt baklengsmål. Det er ikke helt som det skal være der bak i kveld. Nei, det er to billige baklengsmål vi slipper inn, men sånn er det. Det er treningskamper, og det går litt opp og det går litt ned. Pius forlatt Berksø. Kjetil Paulsen kom til som på en måte erstatning. Ja, Pius er et stort tap for oss, men Kjetil kom til og var veldig bra og en veldig viktig spillere for oss, det ser vi. At gode treningskamper før dette her? Ja, vi slått Hødd 2 og vi spilte uavgjort mot Volda, så det er litt sånn i treningskampene. Det går litt opp og det går litt ned, ja. Og du ser positivt på 2023 for Berksø? Vi ser mye bedre ut enn på samme tid i fjor, og det er et godt tegn. Hva må Berksø bli bedre på fremover? Nei, vi må bli bedre på alle faser av spillet. Så i dag er vi dårlige på det meste. Men i dag så mangler vi litt energi, og det er det første du må ha. Noen flere nye spennende ansikt som kan komme til Berksø fremover? Det kan være, ja.